I denne presentasjonen så skal jeg gå gjennom hva slags tillatelser du må ha på plass før du skal bruke opplysninger om pasienter i forskning eller studentprosjekter. Først vil jeg snakke om det vi kaller for kvalitetssikringsprosjekter i helsetjenesten, og deretter skal jeg snakke om hva slags prosjekter som må godkjennes av REC. Det er formålet med et prosjekt som avgjør om det er kvalitetssikring og ikke forskning. Du kan stille deg disse spørsmålene her. Er formålet med prosjektet å evaluere kvaliteten av egen behandlingspraksis? Går prosjektet ut på å prøve praksis mot etablerte standarder? Skal det gjøres noe med pasienten som ikke er en del av vanlig behandling? Hvis svarene på de to første er ja, og det siste er nei, er det mest sannsynlig snakk om kvalitetssikring. Prosjektet må formelt godkjennes av ledelsen ved institusjonen der prosjektet skal gjennomføres. Godkjenningen må være skriftlig, og dem som skal gjennomføre prosjektet og ha tilgang til helseopplysninger må være navngitt. Kvalitetssikringsprosjekter skal godkjennes av et personvernombud, og det er helsepersonelloven som regulerer sånne prosjekter. Den eller de som gjennomfører prosjektet må være ansatt ved helseinstitusjonen. En student kan sammen med en ansatt gjennomføre et kvalitetssikringsprosjekt. Og det er lov å publisere artikler eller oppgaver basert på data fra sånne prosjekter. Noen gang ønsker man å bruke journalopplysninger fra flere sykehus i et kvalitetssikringsprosjekt. Det er lovlig, men man må ha tillatelse fra Helsedirektoratet. Helsepersonelloven paragraf 29b sier at for at departementet skal kunne gi såkalt dispensasjon, er det flere vilkår som må være oppfylt. Behandling av helseopplysninger må være av vesentlig interesse for samfunnet. Og hensyn til pasientens integritet og velferd er ivaretatt. Grad av personidentifikasjon skal ikke være større enn nødvendig for formålet, og det er bare i spesielle tilfeller at det kan gis tillatelse til bruk av direkte personopplysninger. Reglene om taushetsplikt gjelder for dem som mottar opplysningene, og departementet kan sette vilkår for bruk av opplysninger. Myndigheten til å gi sånn dispensasjon er altså delegert til Helsedirektoratet. Helseforskningsloven gjelder altså når formålet er medisinsk og helsefaglig forskning på mennesker, humant biologisk materiale eller helseopplysninger. Med medisinsk og helsefaglig forskning menes virksomhet som utføres med vitenskapelig metodikk for å skaffe til vei ny kunnskap om helse og sykdom. Loven gjelder kun enkeltstående forskningsprosjekter. Du må søke REC når prosjektet ditt passer til denne beskrivelsen. Hvis formålet er forskning, hvordan kan vi avgrense mellom helseforskning og annen forskning? Jeg har en tommelfingerregel som pleier å treffe ganske bra. Hvis helse og sykdom er den avhengige variabelen, altså det fenomenet vi vil forklare, er det ofte helseforskning. Hvis helseopplysninger derimot er den uavhengige variabelen som du bruker for å forklare et annet fenomen, vil REC ofte si at prosjektet faller utenfor helseforskningsloven. Skal man for eksempel undersøke om noen forhold ved arbeidslivet gir økt hodepine i befolkningen, er det gjerne helseforskning. Mens hvis man undersøker om hodepine gir konsekvenser for arbeidslivet som økt sykefravær, er det gjerne annen forskning. Eksempler på det som kan være annen type forskning som bruker helseopplysninger er det vi kaller for helsetjenesteforskning, idrettsforskning, levekårsundersøkelser og forskning på arbeidsmiljø. Hvis prosjektet er helseforskning, søker man altså til REC. Hvis det er annen forskning, skal et personvernombud gi tillatelse til å gjennomføre prosjektet. Hvis du ikke kan få samtykke til innsyn i opplysningene du trenger forskningen din, må du i tillegg søke REC om tillatelse. Det kalles å gi dispensasjon fra taushetsplikten. Nå har jeg tatt en ganske rask gjennomgang av regelverket for bruk av helseopplysninger i forskning. Hvis du fortsatt lurer på noe, kan du kontakte oss på telefon eller e-post, og ønsker deg lykke til med prosjektet ditt.